igjen, hjertelig velkommen til en ny mandagsshow. I dag skal jeg faktisk gjøre en trend som er veldig trendy på sosiale medier nå for tiden. Og det er veldig enkelt. Det har noe med krokodiller å gjøre, og ikke minst hockeypulver. Jeg har aldri prøvd hockeypulver før, så trenden er at jeg skal dyppe en krokodille med hockeypulver. Så jeg lurer på om er det virkelig godt eller ikke. Jeg har ikke sett de trendene, men jeg hørte at det er en veldig populær trend altså. Skal vi se, hvordan skal jeg åpne det her egentlig? Der ja, skal vi se. Oi, her er det en pulver her. Jaha. Ja, det er jo... Det er pulver oppi da, så jeg må bare prøve litt her. Oi. Ah, ok. Den er... Ja, det er veldig stress. Skal vi se. Det er supersalt av hockeypulver. Ja, det er ikke så ille. Alright. Nå skal vi dyppe... Skal vi se. Dyppe vanlige krokodiller oppi. Ah, altså, krokodiller, det er utrolig godt, altså. Gjorde det godt. Skal vi se. Ok, jeg tror jeg får bare sette på en helt annen vinkel da. Her ser du en bedre vinkel. Skal vi se. Vi tar en krokodille her, og så skal jeg faktisk dyppe den opp i saltet her. Opp i pulveret her. Ja. Som dere kan se her da, så er det veldig... Ja. Ja. Jeg har tippet noe sånn at jeg er godt dykket, altså. Skal vi se. Skal vi se. Kjør på. Fy faen. Herregud. Oi. Ja, det var veldig saltete. Herregud, altså. Jeg er helt ærlig. Så er jeg veldig skeptisk på salte ting, altså. Salte potetgull, det er veldig greit. Men med mye når det er mye salt, så er ikke det min sterke side, altså. Men da, jeg bare tar dyppet en gang til, ja, så. Som en liten avslutning på denne vandagsshowet. Med en god trender. En god trend. Se her deg. Kom ned. Det er veldig saltete, altså. Det er utrolig saltete. Herregud, jeg må bare skylle ned. Ja, folkens. Det var en veldig fin trend, altså. Og jeg synes at det er veldig gøy, det. Bortsett fra at det hockeypulveret er supersalt. Hallo. Det er utrolig saltete. Ja, ja. Jeg synes det er veldig bra trend, jeg også. Men ja, jeg synes at jeg liker krokodiller uten noen å typpe seg i, altså. Jep. Altså, krokodiller, det er utrolig digg. Uten supersalt. Da avslutter jeg denne mandagsshowet her for i dag, på en veldig bra trend. Tusen takk for at du så på det mandagsshowet. Trykk en like, og så bare abonnere hvis du er ny, og så ses vi til en annen video snart. Vi ses!